Godt nyttår! Nå er det nyttårsaften, dere! Jeg elsker godt nyttår, altså. Det er det beste jeg liker best av alt i verden. Jeg ønsker en godt nyttår, folkens. Godt nyttår! La, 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 la. Hvem er det som roper? Her inne? Det er jo meg, ne. Det er den storeste... Nei, jeg er den minste. Jeg skal over brua, så spise... Jeg skal over brua, ja, altså. Nå kommer jeg og banker deg. Å nei, ikke bank meg, for jeg er så liten. Men litt så kommer den store mannen. Han går tilbake. Ok, så gå da. Nei. Hvem er det som prater her inne? Åh, det er bare meg. Det er bare den mellomste menneske. Jeg skal over brua, ja. Nå kommer jeg og banker deg. Åh nei, ikke bank meg, ja. Vent litt, så kommer den store vennskapet. Hvem kan du banke? Ok, så gå da. Alla, godt nyttår, da! Hvem er det som prater her inne? Hør! Det er store mannen som skal over brua og kose meg og se på raketter. Nå kommer jeg og banker deg, altså! Ja, bare kom du! Jeg har to sterke banke, sånn der dritt, sånn i ræva. Hva var det du sa? Banke, da. Da stanger jeg. At det er sånn der skuterbåt, som jeg kaller det. Og så kjører jeg over det. Nå har jeg til bomma. Så jeg klarte å stange ham, vet du. Jeg klarte å banke ham. Nå kommer du her. Du skal bli hjemme. Nei, du skal jobbe på kontoret ditt. Å ja, jobb. Du skal selge fyrverkeri. Ja, det vil jeg. Å ja. Ja, da er han borte. Alla, jeg ser på huser av pornofilmer. Pornofilmer? Så jeg ser på den der bokene bruser på badelandet. Du, det ja. Den er fin. Det liker jeg å se på også. Og ja, trollet. Det liker jeg. Godt nyttår da. Nå er det nyttårsaften da. Jeg tror jeg skal drekke meg da, ja. Det er nyttårsaften. Jeg skal drikke meg i dag, ja. Jeg er også. Skal vi ut og se på raketter sammen? Ja, det kan vi. Godt nyttår, da. Godt nyttår. Det var godt med noe alkohol og noe drit og møkk, da. Da er det nyttårsaften. Da skal jeg ut og se på raketter og drikke meg. Ja, du skal det, ja. Alla, hva er det du vil? Jeg drekker meg da, ja. Ja, jeg skal ut og drekke meg, jeg også. Ja, skal vi være litt sammen? Ja, det kan vi jo gjøre. Vi kan se på raketter sammen. Ja, det er nyttårsaften. Godt nyttår, alle sammen. Sjukkaball og feite. Jeg tror jeg driter på meg igjen, jeg. Æsj. Sånn.
Jeg skulle bare sjekke om det var noe. Sånn, da har jeg sjekket det. Ja. Godt nyttår da. Godt nyttår, jeg er glad i deg. Mm. Skal vi feile litt sammen, eller? Jeg tenkte det. Mm. Hei, jeg tror jeg kan en vits, ja. En gutt var på kino og juksa. Så den gutten, så sa han at gutten sa at og så sa han var, en mann var på stranda med sin egen datter. En bonde var på stranda med sin egen mann. En bonde var på stranda med sin egen mann, og så sa han at bonden sa at nå er det tid for frokost. Og så sa bonden, skal vi bade? Og så sa gutten, nei, det kan du gjøre selv. God jul da! Ok, en vits til da, ok. En drittunge var ute på byen og spiste seg feit. Og så spurte den ene fyren, skal du slanke deg, eller? Og så sa den gutten, jeg skal slanke meg noe helt jævlig. Den vitsen var ikke noe pent. Amen. Da hiver jeg ut. Amen. Hiver jeg ut av vitsebutikken. Vitsebutikken, hva er det for noen rare greier da? Jeg vet ikke. Jeg skal ut og feire. Godt nytt da. Godt nytt her. Ønsker jeg alle sammen en riktig godt nyttår. Skal ut og feire igjen. Hvor er kjæresten min egentlig? Hvor er kjæresten min? Der var du, ja. Ja. Jeg er glad i deg. Glad i deg også. Skal vi ut og feire litt i kveld da? Ja, jeg tror vi skal drekke oss, ja. Jeg tror det er min også. Det blir godt. Det blir bra. Jeg gleder meg. Jeg skal ut og drekke meg i kveld. Jeg skal ut og drekke deg i kveld. Det skal jeg gjøre også, da. Ja. Jeg er snart du er ferdig. Ja, god jul da. Eller godt nyttår, mener jeg. Ja. Hei. Jeg skal ikke stå her og kline. Nei! Ikke øde mobilen, da. Da er det nok. Jeg skal ut og feire. Nei, du skal gå og legge deg. Du skal pusse tennene. Nei, jeg vil ikke legge meg. Jo, du skal legge deg. Nå er det natt, da. Gå og legg deg. Nei, fylla nå. Jeg skal ut og feste. Skal vi ikke det? Nei, jeg skal ut og feste nå. Nå er det ikke morsomt. Folk døde ikke moro av nå. Jeg skal bare tisse. Nei, vi har ikke tid til deg. Kom da. Gå og tisse på bensinstasjon. Jeg kan hende å gjøre det. Ja, da fester vi ut i kveld her. Jeg vil bli med her også. Hvor er du? Du er her. Au, ikke tråk meg på foten da. Jeg vet ikke. Jeg blir sønnen til meg. Alla, jeg står på nyttårsfeiring, ja. Nå er det nyttårsfeiring. Ja, godt nyttår, alle sammen. Ønsker deg en fin nyttårsfeiring, folkens. Godt nyttår, da. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Nei, det er ikke jul nå, da. Det er nyttårsaften.
Åh, du skal drekke meg noe alkohol på nyttårsfeiringen, ja. Ja, gjør det. Mm, det blir godt, det. Jeg elsker alkohol. Ja. La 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 la, tusen takk. Tusen takk for at dere har fulgt med oss i år. Så vi bare sier godt nyttår alle sammen. Så tusen hjertelig takk for at du har sett på tullvideoene fra oss i år. Så vi alle sammen er bare tull her nå. Vi vil bare si godt nyttår, og så ønsker vi det, og så ses vi hjemme på nyåret. Da kommer det sikkert badeland og litt flere muligheter da. Kommer nyttårsskilten også.